it's unboxing time. Ah! Merch! Kanskje på merch uten å ta det på oss. Ta-da! Jeg tror kanskje jeg dropper capsen. Den var litt stor. Jeg har så lite hode. Let's keep going. Okay. Bort med deg. Litt til. Sånn. Hvis du er Disney-fan, så er denne videoen her for deg. Fordi jeg har vært så heldig at jeg skal få lov å lage en liten review/unboxing av det nye fjerde settet til Disney-lokkene. Ursula's Return. Som på norsk betyr Ursula's hjemkomst. Hjemkomst? I alle fall, jeg tror vi bare begynner. Vi ser litt hva vi har. Jeg tror vi begynner med denne først. Playmat. De har playmat med Tingeling også. Ah! Rapunzel. Åh. To på rømmen. En av mine favoritt Disney-filmer, faktisk. Locana kortspill er faktisk ganske lett å lære seg, til og med for nybegynnere. Men hvis du ikke er så interessert i kortspill generelt, så har de også veldig masse fine kort som du kan samle på. Du har da 6 forskjellige sjeldenhetsgrader i disse kortene her. Det står nederst på kortet. De 6 forskjellige er common, uncommon, rare, super rare, rare, klarer ikke jeg å si. Rare, legendary og enchanted. Det ser du nederst her, sånn at dette kortet er super rare, og dette kortet er uncommon. Jeg har lyst til å åpne nå. Kan jeg fortelle meg hva din favoritt Disney-karakter er i kommentarfeltet? Så jeg tenker... Jeg har lyst til å åpne et av starter-dekksene her. Hva er forskjellen på de? Amber, Sapphire, Amethyst, Steel. Jeg legger Amber Amethyst. Vi tar den. Åpne den først. Forresten, alle kort består av en ink-type. Piglet er en ink-type Amber. Og hvert dekk kan bestå av 2 ink-types, sånn som dette dekket her består av Amber og Ruby. How do I unlock it? Da. Oi, dette var veldig pent å åpne. Så lenge jeg ikke ødelegger kortene, så går det fint. Oi, det er booster inne her, oi. Okay, du har en booster pack. Den dragen der. Elsker den dragen. Og så har vi... Her har vi en starter deck. Så sånn her ser altså et starter deck ut. Det er ganske mange like kort, men alle har... sin betydning. Ok, la meg forklare litt om tallene på kortene her. Oppe i venstre hjørne her så har du et tall som viser hvor masse ink det koster for å spille ut dette kortet her. Og i dette tilfellet så koster Piglet 2 ink å spille ut. Her nede har du styrke og viljestyrke som brukes når du skal utfordre din motstander. Hallo! Vi må åpne den pakken her også, kanskje? Ja, vi må åpne den. Er det noe system? Her er det en kode så du kan spille... Nice, du kan spille det online også. Oi, alright. Stitch! Kom igjen da. My favorite! Sisu! Oi. Holo! Nice. De hadde så fine kort jo. Det var fin holo. Damn. Ok, la oss åpne den. Dette her er jo et sånn komplett spill. Her får du alt du trenger til å spille, om du vil spille alene eller om du vil spille med venner, det er opp til deg. Meningen med spillet er jo at du skal overvinne Ursula, eller forvise Ursula. Virker spennende. Hva? Oi! Nei, jeg vil jo ikke ødelegge det da. Jeg vil jo ikke ødelegge den. Ja. Ok. Only the victors shall unseal this packet and claim the prize within, or this treasure becomes property of the sea witch, Ursula, for all eternity. Så dette her, dette er et mysteriekort. Dette må du vinne. Du må vinne spillet for å kunne åpne det, så dette kan vi ikke åpne. Oi, jeg vil ødelegge ting. Hva er dette? Oi, ok. Wow. På disse kortene her så er det 4 forskjellige spill du kan spille. Det er 4 forskjellige vanskelighetsgrader, og jeg kommer til å snakke mer om det om ikke så veldig lenge. Så disse 2 kortene inneholder altså da de vanskelighetsgradene.
I samme pakke så fikk vi også et veldig kult, stort kort av Ursula. I Hollow, selvfølgelig. Her har du alt. Alt du trenger, og regler og hele pakka. Oi, sånn. Vi bare la den der. Ja, her har du regler. Gøy! Du kan da velge mellom fire forskjellige vanskelighetsgrader. Du har The Encounter, Easy. A Dark Realm, Normal. The Lair, Hard. Lair? Infinite Wrath, Extreme. Oi, ok, så du har Easy, Normal, Hard, Extreme. Lettere forklart. Ok, skal vi se her. Her har du de to dekkene. Oi, sånn, jeg la den der også. Dette så jo kjempeskjekt ut. Inni denne boksen så følger du med to dekk. Her har du da Damage Point-brikker. Det jeg glemte å nevne i sted, det var at de kortene med gullring rundt kan også brukes som ink. Her ser du da et kort uten gullring og et kort med gullring. Spillet går da ut på at du skal samle 20 lores for å vinne. Og det lille symbolet her viser hvor mange lores den karakteren får når han er ute på quest. Neste tenker jeg vi skal ta for oss litt sånn damage point. Nå har jeg funnet to kort som har ganske lik statistikk på styrke og viljestyrke. Både Elsa og Jensid har 1 på styrke, men Elsa har 4 på viljestyrke og Jensid har bare 3. Så det vil da si at dessverre, Jensid, du ryker ut. Men det vil koste Elsa 1 damage point. Fordi som du ser så hadde Jensid 1 på styrke. Damage point er permanent, ved mindre du får et kort som sier noe annet. Jeg har heller ikke snakket om dette, men hvert kort har også forskjellige abilities. La oss gå gjennom noen få spilleregler. Du starter med å trekke 7 kort som du skal ha på hånd. Dette er da kort som du ikke skal vise til motstander. Jeg begynner først med å sortere ut de kortene som jeg ikke kan bruke til ink, og jeg hadde 2 stykk. Og da må jeg velge hvilket av disse kortene jeg faktisk skal bruke som ink. For å få ut en karakter og spille med, så må du betale med ink. De som koster mer ink er jo vanskelig å få ut i spill, så da tenker jeg at vi trekker en som koster litt mer ink. Når du bruker dette kortet her som ink, så har du ingenting å si om hvilken karakter eller hva type kort som ligger under. Jeg så at jeg hadde ingen kort som kostet bare 1 ink, så jeg måtte juksa litt og skifte ut den ene Magic Broomen med en som kostet 1 ink, så jeg kan bare vise hvordan vi startet spill. Ok, så ser vi skal legge ut et kort her nå. Da aktiverer vi den inken og legger ut et kort, og da kan jeg ikke gjøre noe mer nå. The ink needs to dry, så det er motstanderen sin tur. Så tar vi et annet scenario der jeg tenker at min karakter skal ut på quest, så vrir jeg den til siden. Og nå er det ute og samler en lore. Du må selv holde kontroll på hvor mange lores du har samlet i løpet av spillet. Så du kan da velge helt selv hvordan du har lyst til å holde kontroll på dine lores, men jeg anbefaler å skrive den ned. Altså, jeg er jo egentlig en person som bare samler på kort. Dette så jo veldig interessant ut. Jeg har lyst til å åpne en pakke te. Og det er den jeg fikk i Hollow i sted. Hesten til Hercules. Hallo. Ice Blocks, må åpne en te. Jeg åpner en te. Valpen i bakgrunnen. Olav! Jeg kan jo ikke navnet på alle karakterene i Disney da. Nå har jeg samme kortet i non-hollow og i hollow. Det var veldig vanskelig lys her til å se hollowen, men de var veldig fine. Jeg har så lyst til å åpne den! Jeg får spørre Adam om jeg skal spille når han kommer hjem. Dette virker jo så spennende! Samler du på Disney-lokkene, eller har du prøvd å spille det før? Var det gøy? Fortell meg gjerne hva du synes om Disney-lokkene. Peace!